Okay. Fordi det er det beste. Så vi møttes I Tyskland da. Så jeg tenkte liksom, her kan vi liksom, her blir det noe. Ja. Så første kvelden, du har deg med, tok jeg på en jævlig bra date da. Det beste daten jeg har hatt, liksom nede ved stranda, ved elva. Det liksom sånn elben. Nei, men det sånn for oss, jeg husker ikke elven. Hørte du Elbert etter navn? Ja, ja. Det? Men det var ikke noe bevis. You are my elven, eller noe sånt. Kan du sånn fly med sånn der, sånn vimpel bak? Ja, for det bestilt det var. Sånn tysk, det var sånn tysk farma som sprøyte middel. Du bist meg en elver eller noe sånt. Men jeg hadde dratt det skikkelig, så jeg hadde liksom sånn spurt ut på date da. Så jeg syklet til et sted, ikke visst hvor var. Så var det sånn ned langs en sånn sandvei, sånn jordvei mellom noe siv, og der åpner det seg elva, ikke sant? Det hvor ingenmannsland, hvor liksom, åh, hva skal vi gjøre? Skal si nei? Kan ikke si nei. Det ingenmannsland, det det ikke folk. Jeg hadde spurt ut på date, men jeg sa ikke hvor vi skulle, hva vi skulle. Så jeg tar med dette elva, sykler ned da, sånn ned gjennom siv og grass og høye siv. Og ned til sandstrand, ned ved elva da, og der sånn solnedgang. Bjørne bare... Også, men og, visste du, hadde du vært der før? Hadde du scoutet? Ja, jeg hadde scoutet. Du hadde scoutet perfekt sted. Sykler hadde rundt omkring i byen. Jeg tok med meg vertsmora mi for å finne det beste sted i byen. Og så får han med alle andre på dette her, ikke? Ja. Mamma og pappa blir jo sugget I den dritten der hele tiden. Mamma og pappa kjøpte jo halve ringen min til dragen. Nei! Så jeg får med alle. Ok, fortsett. Ja. Så jeg nede ved elva, så det jeg daten bare for å sette liksom hvordan jeg drar I gang. Jeg tenker at nå jobber jeg hardt. Det liksom fram med pleddet, tatt med noe øl, noe radler. Det liksom, det sprite og øl, frisk og fin. Tatt med sjokolade, stearin, liksom ned I sanda, tenner tatt med pledd. Kjører en liten leik hvor jeg får varme opp til, stille spørsmål, og så bare får jeg liksom closed under et pledd. Så det solnedgang, og så lyset brenner. Så tenker jeg at nå jeg good, tar jeg meg hjem. Begynner bare å prøve å fingre litt, bare sånn sånn. Jeg synes storyen gikk litt sakte altså. Du vet, mamma, la det gå sakte. For det går 0 to 100. Det er litt sånn Frodo. Og så bare, plutselig så det Aragorn. Så bare stabber han I halsen. Så det kommer seg. Så vi der ja. Ses.